dagen sommerkvelden. Jorda passer der og på en skål. Med fyretre. Det er jo sånn den sangen er. Vann, suppe, vis, pølse, lag, kakao. Jipp. Men det vi ikke må glemme er å gå på do før vi går. Fy søren, jeg har ikke lyst til å tisse ut i naturen. Åh. Men tisse ut i naturen er ikke det verste, faktisk. Så lenge det er bare tissing, så går det veldig greit, tenker jeg. Har du gjort nummer to ute i naturen? Har du bæsjet i naturen før? Nei. Det er stivt. Mini marshmallows! Oh. Stekepanne. Visp, det trenger vi jo. Åh. Var ikke det litt sånn fashion, da? Ja. Jeg lurer på om vi har tatt sånn vann over hodet nå. Altså, når jeg ser på alle tingene, så føler jeg at vi har tatt meg litt veldig mye. Men jeg vet liksom ikke hvem vi skulle tatt vekk, liksom. Fordi vi trenger jo alt. Jeg skylder på teltet. Jeg skylder ikke på alle toalettsanger som jeg har med. Det er ikke de som har problemet. Det er teltene. Og dynene. Altså, så folk kommer til å le når de ser oss, når vi kommer gående der. Og så bare... Hva sa du? Hva sa du? Det er en... Det hjelper litt nå. Faen! Nå! Hvor andre skal jeg gå? Hvor andre skal jeg ut og gå? Familien min er villmarksfolk, så jeg tenker jo at dette her burde jo egentlig ligge i genene mine. Så dette her burde jo gå fint, men jeg må jo si at jeg liker meg mest hjemme i byen. Men hvem vet, kanskje jeg liker det etter den kvelden her. Det kommer til å bli veldig koselig å få litt sånn alenetime siv, hvor vi kan slappe litt av. Bare komme seg bort fra alt. Hei, hei, hei. Jeg skal ut og gå. Der kan vi kjøpe is hvis man har det. Vi har gått 100 meter, vi skal ha ispause allerede. Ja, ja. Er du nysgjerrig på hvordan det går med meg om dagen? Samboerskapet til Rikke og meg. Øystein og meg. Mokkabev. Øystein og Periva. Hva med dritt og sove og kose på deg og sleike deg? Klikk deg inn på Dplay og se på X and the City. Trykk inn på Dplay og se X and the City. X and the City!